har vi gleden av å invitere til webinar, der vi er så heldige å ha med oss Vigdis Kjellin og Kristin Skage, to av våre Smart Exemplary Educators, som skal fortelle litt om hvordan de bruker smartboard sammen med sine elever. Dette er jo et webinar, så det betyr at dere kan stille spørsmål underveis, enten ved å åpne opp mikrofonen deres, sånn at dere kan snakke, eller dere kan bruke chattefunksjonen hvis dere synes det er bedre å skrive inn spørsmål der. Så blir webinaret tatt opp som sagt, så får dere da en lenke på e-posten som dere har oppgitt i etterkant av webinaret. Tone Næss heter jeg, jobber for Interactive Norway. Det er blant annet vi som står bak smartskole.no. Da gir jeg rett og slett ordet over til deg, Vigdis. Det har jeg på. Supert. Ellen. Supert, ja. Velkommen, ja. Jeg heter Vigdis Kjellin. Jeg jobber som lærer på Askøy. Akkurat nå er jeg hjemme i mors permisjon, så vi får håpe at min lille gutt på 4 måneder lar meg sitte her en times tid. Jeg tenkte jeg skulle si litt om hvordan jeg bruker notebook i mitt daglige arbeid. Jeg bruker den veldig ofte til å fortelle elevene litt om dagen i dag. Kanskje jeg har en fil jeg bruker for å starte opp daglig eller ukentlig. Men mest av alt så bruker jeg det som et planleggingsverktøy for meg selv og elevene. Og jeg bruker mitt innhold veldig aktivt her. Så jeg skal si litt om det først. Jeg er engelsklærer ofte, så jeg tar veldig ofte dagen i dag på engelsk. Så jeg har gjerne laget meg en fil på det. Sånne filer ligger det veldig mange av på Smart Skole, blant annet denne. Men det finnes både på norsk, og du kan lage dine egne. Her starter jeg med å snakke om dagen på engelsk, sånn at elevene får øvd på å bruke engelsk i det daglige. Vi snakker kanskje om hvilken dag det er, og elevene får svare. Vi snakker om hvilken dag det var i går, i morgen og i dag, og vi snakker om datoen og måneden. Vi kan også ofte snakke om været, og snakke litt om kanskje det både regner og blåser på engelsk. Jeg tar veldig ofte og går gjennom klokken. Den øver vi veldig ofte på. Og noen ganger så snakker vi også litt sånn om årstider. Det er en sånn oppstartsfil jeg ofte bruker. Men mest av alt så bruker jeg den til å planlegge. Mange lærere skriver kanskje på ark eller en liten bok og tar med seg den som en liten sånn huskelapp, mens jeg bruker notebook. Jeg sitter gjerne med notebook på lærerrommet og skriver ned ting jeg skal huske å si eller gjøre. Og da skriver jeg veldig ofte for elevene i samtidig. Veldig mange elever har veldig godt av å få se dagens timeplan og høre om det er spesielle aktiviteter eller noe annet som skjer. Så jeg lager meg ofte en timeplan som jeg kan bruke om igjen hver uke. Disse legger jeg i mitt innhold, som du finner ved å trykke på bildet symbolet her på siden. Når den er uåpnet, så ser den sånn ut her oppe med en stjerne. Her kan du lage en mappe. Jeg har ganske mange. Men her har jeg laget en mappe som heter dagsplanlegging. Og her kan dere se at jeg har laget noen notebook-filer for ulike dager. Hvis jeg er fornøyd med den siden som jeg for eksempel har laget, så ønsker jeg å ta vare på den, sånn at jeg raskt kan åpne den ved en senere anledning. Da må jeg tilbake igjen, slik at jeg får opp sidene mine her når jeg har laget den. Da tar jeg tak i selve notebook-siden her, og drar den ved å klikke på den, holder den over bildet, mitt innhold, og finner mappen jeg har lyst til å legge den i. Når jeg slipper nå, så legger den seg der. Så nå fikk jeg 2 siden jeg allerede hadde en fra før. Hvis jeg ønsker å åpne en slik side, så er det bare å klikke på de eller dra de inn på siden. Og da har jeg de tilgjengelig i klasserommet når jeg har behov for det. I tillegg så bruker jeg det da kanskje til å ha en side åpen for elevene når de kommer inn i klasserommet.
hvor det står hvordan, hva de skal finne fram, og kanskje hvilken side de skal åpne opp. Bilder er veldig godt for eleven å se. Det er ikke alle som får med seg muntlige beskjeder, det er ikke alle som får med seg skriftlige beskjeder heller. Og jeg føler at bilder får elevene til å finne det litt raskere, faktisk. I hvert fall enkelte. Det jeg har gjort er å finne bilder av dette på internett. Du kan ta et søk i Google etter den boken du trenger. Og så finner du det bildet av den boken som du da har lyst til å ha. Det er lurt å trykke på den for å få opp et bilde i bedre kvalitet. Og så kan du ta tak i den ved å bare klikke og dra den inn i notebooken din. Nå ser dere at dette bildet var veldig stort, så den fyller hele siden min. Men den blir litt mindre automatisk. Og hvis jeg har lyst til å ta vare på denne nå, så finner jeg kanskje fram mitt innhold og den mappen du har lyst til å ha den i. Og så kan du dra den inn i den mappen. Og det er forskjell på hvor det legger seg, om det er en egen objekt, et bilde, eller om det er en hel side. Så denne boken nå dukket opp i mappen min her. Og da kan jeg dra den inn og vise for elevene. Her har jeg også samlet blyant og viske der, og prosebok og diverse. Så hvis jeg vil at de skal finne frem disse tingene, så drar jeg det bare ut, og så vet de hvilken bok de skal finne. Jeg noterer kanskje også læringsmål eller andre ting som jeg synes er viktig, og kan kanskje ha en side senere i filen med litt oppsummering eller spørsmål som jeg har tenkt å stille på slutten av en time. Alt jeg egentlig tenker på og som jeg har lyst til å huske, kan jeg like gjerne skrive her, som jeg åpner opp for elevene. Selvfølgelig ikke alt, bare det elevene har behov for å vite. Men jeg bruker det som mitt planleggingsverktøy. Den andre tingen jeg bruker veldig mye er en samlingsfil med forskjellige aktiviteter. Dette er et eksempel med masse aktiviteter i samme filen. Den har jeg gjerne oppe og har som stasjoner, at en gruppe kan komme opp, eller de kan komme opp to og to, eller alene ved anledning, og så får de velge seg en oppgave. Noen ganger kan jeg si at denne gangen må dere velge matematikkoppgavene, eller dere må velge den nyeste engelske oppgaven, eller de kan bare velge fritt selv, avhengig av hva poenget med oppgavene er. Denne siden du ser her nå er forsiden i filen min, og alle disse rutene kan jeg klikke på, og jeg vil komme til forskjellige oppgaver. Hvis jeg klikker på denne for eksempel, så hopper vi til den siden i filen hvor denne oppgaven er. En del av disse her type oppgavene finner man inne i en mappe som heter Lesson Activity Toolkit, som følger med i notebook og inne i activities. Jeg skal vise litt grann hvordan man kan bruke disse her etter hvert. Elevene har godt av å ha en tilbakeknapp, sånn at de finner tilbake igjen til forsiden når de er ferdig. Og da kan de holde på så lenge behovet er, og elevene mine i hvert fall liker slike oppgaver veldig godt. Det jeg tenkte jeg skulle starte med var å vise hvordan dere lager en slik forside med linker til andre sider, sånn at det blir brukervennlig for elevene. Her var bare et eksempel hvor de kan finne par. Det er også en sånn du finner inne i Lesson Activity Toolkit. Skal vi se. Det vi trenger for å gjøre sånne aktiviteter er at vi skal lage disse knappene. Og da lager jeg ofte en knapp som en mal, velger kanskje både farge og skrifttype og størrelse, sånn at jeg synes det ser bra ut. Og så
skal vise hvordan vi gjør dette. Jeg ville kanskje startet med en helt ny notoxide. Og da har jeg ingen andre sider her, og jeg vil lage meg en knapp. Og jeg synes det er litt greit at det er et rektangel. Så jeg finner meg en boks, og jeg lager den sånn passer stor, alt ettersom hvordan du ønsker, ønsker det, hvor mange knapper du vil ha bortover. Når objektet er markert, kan du velge hvordan den skal se ut ved å trykke på dette lille ikonet her. Da kan du velge fylleffekter og linjer, og om noe annet skal skje. Objektanimasjonen er litt hvis du skal få boksen til å fly bort, eller spinne rundt, eller sånne ting. Dette skal vi ikke gjøre på denne siden. Jeg ønsker at den kanskje skal ha et solid fyll. Du kan ha, velge et bildefyll eller mønster i stedet, men jeg synes det er litt greit at de er relativt nøytrale. Jeg pleier å velge meg en farge per fag, for eksempel, for å få litt system, men det er jo litt smak og behag. Så hvis jeg velger meg en grå knapp her nå, så synes jeg det er fint med en svart farge, så er jeg litt fornøyd med den. Hvis jeg dobbeltklikker på boksen, så får jeg lov til å skrive inn i den. Men det standardteksten synes jeg er litt stor. Så når jeg lager malen, så vil jeg gjerne at teksten skal være litt mindre. Jeg kan velge størrelsen her, eller jeg kan velge den her oppe. Kanskje jeg har lyst til at den skal stå på midten. Jeg ønsker jo gjerne at det skal være god plass til å skrive alle oppgavene med det samme, så det er lurt å ikke velge for stor skrift, for i det du skriver for mye, så vokser boksen ved behov. Så jeg passer på at jeg har plass til tre linjer når jeg skal skrive. Sortere ordklasser, for eksempel. Kanskje jeg ønsker at denne skal hete. Når jeg er fornøyd med boksen min, så har jeg lyst til å se om det passet greit med for eksempel tre eller fire stykker ved siden av hverandre. Så jeg ønsker å kopiere den jeg allerede har laget. Da kan jeg bruke hurtigtaste på tastaturet, eller jeg kan kopiere den her. Det er litt... Du kan også ta og klone den for eksempel, så får du to. Det er kanskje det letteste og raskeste. Så kanskje vi har forskjellige farger da. Jeg kan velge den samme knappen, og så vil jeg kanskje ha gul hvis jeg vil ha et annet fag. Så kanskje jeg lager meg en for det. Og sånn kan jeg da fortsette ved å for eksempel klone de og lage de voksne jeg gjerne har lyst på. Hvis du skal være helt sikker på at de står på linje, så har vi fått et veldig fint hjelpemiddel her oppe, så jeg markerer de objektene jeg har lyst på. Og så har jeg en liten puslespillbrikke her, hvor jeg kan si at alle skal ligge på linje med hverandre, eller sånn her oppe. Der splatter alle sammen. Så akkurat det verste er veldig, veldig ålreit. Jeg vil kanskje ha med en overskrift og litt sånn her oppe som følger i. Kanskje stasjoner. Og så vil jeg gjerne beholde disse knappene. Sånn, så når jeg lager dette til en oppgave med en link på, så har jeg lyst til å alltid i hvert fall ha en knapp ekstra liggende. Så hvis du så på forsiden min her, så har jeg en norsk knapp her nede som ikke er en link. Den ligger bare der for at jeg skal... ha en knapp. Så jeg slipper å låse opp elementer for å lage den. Så det synes jeg er litt praktisk. Hvis jeg da trenger flere av disse, så er det som sagt bare å klone de og plassere de der du vil ha de. Så handler det da om å lage noen forskjellige sånne aktiviteter. Og noen tips jeg tenkte på når jeg skulle fortelle om dette her, at hvis ikke du har gjort det før, så start med noe du selv synes er enkelt. Gjerne noe du får bruk for. Det er litt motiverende. Lag gjerne noe som bare elevene liker og de synes er gøy. Eller du kan gå og laste ned noe fra Smart Skole. Vi har fått noe som heter Lab her oppe.
hvor du kan lage en del oppgaver. Og så har du da Lesson Activity Toolkit, som jeg har laget en del oppgaver på. Du kan jo for eksempel bare lage enkle skriveoppgaver eller regneoppgaver, eller link til spill på internett. Jeg tok et eksempel her, hvor, som vi har laget her oppe. Jeg heiv sammen en engelsk oppgave, hvor du skulle sortere substantiv og adjektiv. Og disse gikk veldig, veldig raskt å lage. Og da kan du da sortere og dra disse til de stedene. Hvis det er riktig, så forsvinner den inni. Hvis det er feil, så vil ikke dette romskipet ha den. Disse lager vi fint ved å trykke på dette, denne her, så får du opp Smart Lab. Og her er det noen sånne aktiviteter og som du kan lage, og du får veldig god hjelp til hvordan du skal gjøre det. I, her det står beskrevet hvordan du skal gjøre det, om du vil velge om du er på Mars eller jungel. Og det er veldig lett å lage med disse ferdige. Så hvis du har litt grammatikk, eller du vil ha partall, eller et eller annet spennende, så er det ganske, ganske lett å få til her. Jeg tar avbryt akkurat nå, for det var ikke den jeg tenkte jeg skulle vise. Du kan ha løpskriftoppgave, for eksempel. Elevene bare kommer opp og øver på å skrive litt. Du kan bruke en kortstokk. Skal vi se. Her er det et enkelt spill som jeg husker ikke helt hvor det dukte opp første gangen, om det var fra et matematikklæreverk for eksempel, men her er en kortstokk du finner ved å søke her oppe, kan du søke på kortstokk, og du finner det også ved å lete litt inn i galleriverktøyet her. Jeg har sagt at jeg ikke vil ha bildekort for til dette mattespillet, og den skal spytte ut kortet automatisk. Så når jeg trykker på kortstokken, så får jeg et kort. Og i dette mattespillet så representerer da dette et S. Og rutene mine her er for hvis tre elever skal spille, så skriver de navnet sitt, og så velger de da i hvilken rute de ønsker at dette kortet skal være. Da tar jeg igjen, den var veldig lite, så setter jeg på ene plassen. Og så er det gjerne neste mann sin tur. Og vi trykker og velger. Jeg skulle ikke ha tieren, så akkurat det får jeg ikke valgt. Så de må bare lære seg at hvis vi får en tier, så passer ikke den inn i spillet. Men vi kan jo enkleste er å late som at dette er en null. Så kan vi spille da om å få det høyeste tallet. I forhold til hvordan vi plasserer kortet. Så kan vi da lese at denne her har fått 4000. Det er et enkelt mattespill som er veldig kjekt for elevene. Her for eksempel så har jeg laget en link til en nettside med veldig gode matteoppgaver. Da ser du at filen min forandrer seg til å bli en liten hånd, og det hele objektet her er en link til denne nettsiden. Som Radius Regnemester, som er en veldig god nettside for matematikk i forskjellige nivåer. Det er det veldig, veldig spennende for elevene å øve litt her. Ved å lage en link til et objekt, det skal jeg vise her etterpå, om det er nettside eller til en side i en fil. Da skal vi se om vi skal gå tilbake igjen til her. Så hvis jeg ønsker å lage en aktivitet, så lager jeg meg en ny side hvor den aktiviteten skal være. For eksempel et kortspiller da. Lager meg igjen en overskrift, og så synes jeg det at det letteste er hvis denne siden også får et navn. Da kan jeg dobbeltklikke under siden her, og så hvis du vil ha et ordentlig system, det liker i hvert fall jeg, så skriver jeg for eksempel matte først på alle matteoppgavene, og engelsk først på alle engelskoppgavene, og så videre. Og så kaller den for det for eksempel er kortspill. Med titalssystemet for eksempel. Da har den fått et navn, og jeg kan gå tilbake igjen her på siden min og tenke at den vil jeg lage en link til. Så jeg velger det objektet som skal linke til denne siden, får denne pilen og får en meny her. Og velger kobling. Da får jeg opp en side hvor jeg kan velge hvor koblingen skal gå til. Automatisk står det til en webside.
Hvis jeg vil at den skal gå til regnemesteren Radius, så går jeg til websiden jeg har, og jeg kopierer da denne linken, og jeg går tilbake igjen til notebook, og så limer jeg denne inn. Jeg har to valg på hvordan linken skal fungere. Jeg kan velge et hjørneikon, da vil du se at selve boksen får en globus, og elevene må trykke på akkurat den globusen for at det skal virke. Jeg pleier å velge at hele objektet fungerer som en link her. Så hvis jeg trykker inn dette her nå, så vil jeg nå komme til denne siden hvis jeg trykker på knappen min. Så. Men nå ønsket jeg at denne skulle linke til en annen side. Jeg ønsket at den skulle linke til kortspillet mitt. Så, altså, nå trykte jeg på den knappen. Nå er den en link, så vi høyreklikker på den og går til koblingen. Og jeg vil at den skal da linke til en side i denne filen. Da får jeg opp de sidene jeg har med sidetitler. Nå har ikke jeg gitt forsiden min noen annen enda, så den får bare en dato her. Og jeg velger da den som heter det som jeg ville. Og jeg setter inn koblingen min. Så hvis jeg nå trykker på den, så kommer jeg til siden her. Elevene som bruker det klarer kanskje ikke å navigere seg like godt på denne siden, så når de er ferdige å spille, så har jeg pleid å lage meg en tilbakeknapp. Det kan være en firkant eller en sirkel hvor det står tilbake på, eller det kan for eksempel være en pil. Her oppe har du piler. Og igjen kan vi da trykke på denne for å velge hvordan den skal se ut. Så hvis jeg lager meg en litt tjukk og god pil, med kanskje en sånn her pile her, kanskje den kan være lilla eller rød, eller du velger en farge. Jeg har vel den linjestilen da, så kan vi fylle den med en annen farge også. Og så tegner man da denne pilen. Når du er fornøyd med objektet ditt, så kan du bruke dette her som pil tilbake da. Du kan også søke etter piler på internett hvis du vil. Ofte så kan det være lurt å søke på engelsk. Eller, ja. Jeg har laget meg en pil tidligere som jeg har dratt inn. Hvis jeg ønsker å ta vare på den røde pilen, så drar jeg den inn i mitt innhold her oppe. For eksempel et sted som jeg synes den passer. Så når du er fornøyd med pilen, så denne her er jo faktisk en pil jeg har laget, som består av to elementer. Det var en bildefil som jeg fant på internett, en litt finere pil, og en tekst som jeg la oppå. Og jeg ville jo at den skulle være hvit, siden det var finest oppå denne lilla, så jeg la den teksten oppå. Hvis du legger inn pilen først og så lager tekst, så vil teksten ligge oppå pilen. Men hvis du skriver teksten først og så legger inn bildeobjektet, så vil det ligge i feil rekkefølge. Da kan du velge å sortere teksten din, for eksempel lengst frem eller lengst bak. Nå ligger den lengst frem, sånn at jeg kan velge her om man skal ligge oppå eller under et annet objekt. Når jeg er fornøyd med hvordan det ser ut, så markerer jeg da begge. Velger en av pilene, og så velger jeg at de skal være en gruppe. Da blir det ett objekt. Og så plasserer jeg gjerne den der jeg synes den passer. Så vil jeg at den skal være en link, og da vil jeg at den skal linke til forsiden min. Som jeg for øvrig også synes skal bare hete forside. Jeg velger kobling her på menyen. Velger ikke webside, men side i denne filen, og da ser du at forsiden min har nå fått forside som navn, og jeg velger den, og jeg vil ha det at hele objektet, og setter inn kobling. Jeg synes også at sånne ting som dette skal stå på ett sted, så jeg vil låse den fast for elevene, når jeg har funnet den plasseringen jeg ønsker, og jeg vil velge menyen min, og jeg velger at den skal låses på plass. Da har jeg på en måte fått meg en side som har en overskrift og en tilbakepil. Og jeg ønsker å slippe å gjøre det hver gang, så jeg vil gjerne ha den som en mal. Så jeg går på notebook-siden min her og velger menyen min og
kloner hele tiden. Så forandrer jeg litt på navnet mitt til Mal her, og så lar jeg den ligge der nede. Så lager jeg gjerne mattespillet mitt ferdig, om det er kortstokk eller låner noe eller lignende, så lager jeg den ferdig. Og hvis jeg nå skal lage flere, så bruker jeg denne. Så kloner jeg kanskje den siden, og så tenker jeg at kanskje den skal være en engelsk oppgave. Din far, for eksempel. Men jeg ville gjerne ha at malen min skulle ligge til sist da, så den kan jeg bare dra ned der jeg ønsker den. Hvilken rekkefølge alle disse oppgavene ligger i forhold til knappene, har ingenting å si. Jeg skal vise hvordan jeg da for eksempel gjør dette en gang til. Jeg vil gjerne at denne skal linke til denne fin paroppgaven min. Hvis jeg ønsker å forandre navn, så bare dobbeltklikker jeg på boksen. Og så vil jeg at den skal hete fin par. Så vil jeg linke igjen da, kobling. Sider i denne filen, og jeg har fått fire sider. Jeg velger engelsk, finn på og objekt. Jeg setter inn kobling. Da vil denne linke til den siden her, engelsk, finn på. Bare for å vise raskt, da, så har vi da denne som elevene mine er i hvert fall veldig glad i, selv om de er enkle og litt eldre i notebook, så ligger det veldig mange enkle, fine ting her som er raskt å lage. For eksempel det med å finne par. De ligger i forskjellige farger, så hvis jeg bare går på activity, så får jeg opp alle, og da får jeg først alle som er blå, for alle som er brune, men du kan også finne de med her, og den heter pairs. Og da kan jeg velge hvilke farger vi har. Du kan bare dra den inn, eller du kan klikke den inn. Denne trenger flash for å virke. Og da får du jo sjekke om knappen din passer etter å være plassert riktig, for eksempel. Eller hvordan du synes dette er vår. Dette er noe som er veldig lett å bruke. Du kan trykke på spørsmålet her for å få hjelp til hvordan du lager alle disse. Du trykker på edit-knappen, og her kan du skrive inn tekst mot tekst, norsk mot engelsk, eller matestykke og svar, eller bilde til ord for eksempel. Og du kan velge hvor mange sånne du ønsker. Bare for å gjøre det litt enkelt akkurat nå, så tenkte jeg at jeg kunne vise hvordan du for eksempel bruker litt bilde. Det ligger en del bilder i notebook fra før, men jeg lagrer meg ofte også en del sånne klippart som jeg synes er fine. Philip Martin for eksempel har en del fine bilder som jeg har blitt veldig glad i. Hvis du går på Google og så skriver du Philip Martin og så får du ta med ordet klippart, så får du opp siden, den siden som du kan gå inn på. Men jeg trykker ofte på bilder, og jeg får veldig flotte bilder som er laget for bruk i skole. Hvis jeg ønsker et bilde her, så gjør jeg sånn som i stad. Jeg trykker på det bildet jeg vil ha, og jeg drar det inn i notebook. Hvis jeg ønsker å ta vare på det, så drar jeg det videre inn i mitt innhold, den mappen som du har lyst til at den skal ligge i. Mapper kan du enkelt lage ved å høyreklikke her og velge en ny mappe. Jeg har en del bilder liggende fra Philip Martin som jeg pleier å bruke, spesielt hvis jeg har engelske gloser eller slike ting. Når du har funnet de bildene du vil ha, så kan du dra de inn i den boksen du synes den skal være, og så kan du skrive da, sykkel eller bruke det på engelsk og så videre. Da, sånn kan du velge dette her. Og bare tar jeg noen bare for å vise. Og så videre. Når jeg er ferdig, så trykker jeg OK, og da virker denne. Nå har jeg skrevet tekst og bilde i alle, så nå finner jeg kanskje noen tomme. De snur seg hvis det er feil. Og da har jeg gjerne laget en ferdig aktivitet.
Dette her bruker jeg gjerne for elevene. De kan ha sånne stasjoner som sagt. Jeg starter kanskje å lage en fil for klassen min i begynnelsen av året. Hvis jeg har klassen kun i ett fag, så kanskje den fungerer bare på engelsk. For eksempel så har jeg en her som jeg hadde for 5. klasse i fjor. Den inneholder kun engelske oppgaver, og i starten av året så hadde den ikke så veldig mange oppgaver, og så får den gjerne flere og flere, jo flere jeg lager. Og da kan elevene repetere temaer de har hatt, eller de kan som sagt velge det nye temaet og oppgavene hvis jeg sier at de må det, eller de kan velge fritt. Om det er noen som har noen spørsmål til noe av det jeg viste nå, eller om vi trenger å vise flere ting. Jeg ser gjerne på klokken at kanskje vi skal ha litt tid til vår andre deltaker her. Ja, det var det. Det var helt supert, Vigdis. Det som du har vist nå, helt topp. Vi skal se om vi får. Hender det ofte at sidene henger? Vet du hva, i dag så er det noen tekniske problemer med internettlinjen. Så det er bare å beklage. Veldig flott gjennomgang står det her, Vigdis. Det er flere som er enige med meg her. Det var helt supert, og jeg håper og tror at vi har fått til opptaket også. Jeg tenker mer på... begge disse filene ligger på Smart skole, hvis du vil se flere av disse aktivitetene som jeg har nedover her, sant? Det er ganske mange forskjellige som ligger i forskjellige fag. Og et tips der til Smart skole er å søke på navnet til Vigdis, så får dere opp alle filene som hun har laget, blant annet disse som hun har vist. Det kom til en kommentar her på daglig bruk av de aktivitetene som ble vist. Hva tenker du? Altså, hvis jeg skal ha engelsk og introdusere et nytt tema, så kan jeg bruke for eksempel en slik oppgave, da, skal vi se. Hvis jeg skal ha om Halloween for eksempel, så har jeg kanskje laget ferdig en oppgave som går om Halloween, og så kan jeg på en måte vise oppgaven. Kanskje ikke den egner seg for å gå igjennom det i år, men gjør kanskje det også. For når jeg trykker på denne her, så kan jeg få opp tre alternativer da. Men det kan jeg for eksempel skjule ved å legge noe foran eller legge ned, og så kan vi snakke om bildene for uken. Det kommer jo helt an på hva du skal ha om og hvordan aktiviteten er. Men jeg bruker de ofte til å vise og forklare, og elevene får prøve seg på slutten av timen. Det hun lurer på var om sidene henger seg, de flash-sidene. Og det er jo riktig at på noen PC-er så henger flash seg ofte. Så det så er det er jo litt som Vigdi sa, det er på en måte litt gammel... gammel teknologi er litt på vei vekk, men fortsatt så virker det på veldig mange datamaskiner. Men en god huskeregel er å ikke ha for mange flash-objekter på samme side. At man ikke har mer enn én på hver side. Var det greit, Kate, svaret der da? Ja, glimrende. Ja, supert. Glimrende. Andre spørsmål, det er jo lov å selvfølgelig stille spørsmål underveis også hvis dere kommer på noe mer. Hvis ikke, så sier jeg tusen, tusen takk til deg, Vigdis, for det du presenterte. Glimrende. Og så kan Kristin da gjerne overta at du overtar og deler ditt skrivebord, Kristin. Jeg tenkte jeg skulle ta det litt på hvordan jeg bruker, at elevene bruker smartboarden og bruker notebook-programvaren i sine timer og i sin læring. Jeg jobber på Damsgård skole på Laksevåg, har en 6. klasse i matte og naturfag og en 7. klasse i naturfag. Og jeg bruker smartboarden hver dag, og elevene bruker den. Så det som jeg tenkte jeg skulle vise dere, det var det at her ser dere elevene mine. Så her sitter de og lager en lab, og her
gjennomfører de hverandre sine labber på smartboarden. Men lab, det er sånn som Vigdi sa i sted, det betyr lesson activity bilder. Og de kan du lage i labben. Jeg skal vise dere det øyeblikkelig, men jeg tenkte først jeg skulle vise dere ikonene her. For her er, nede er programvarene som Smart har. På den andre PC-en min så har jeg Notebook 15.2, og der er ikonet en sånn hatt på labben. På Notebook 16 der er ikonet for labaktivitetene blitt en sånn figur som du ser borte til høyre her. Ja, så går vi videre her. Det som min intensjon med å la elevene få bruke lab i at de lager sine egne labaktiviteter, det er det at da får de repetert stoff som er blitt gjennomgått fagstoff. Og da pleier vi også at de får lage en sånn lab i par etter for eksempel et emne i naturfag eller et emne i matte, eller det som jeg skal vise dere her. Her har de hatt prosjekt om land i Europa, så de har skrevet reisehåndbøker fra. Og som når de var ferdige, så skulle de repetere for seg selv og lage spørsmål. Så skulle de dele den notebook-filen med meg, så trakk navnene deres på gruppene, og så fikk de komme frem på tavlen og gjennomføre labaktiviteten. Da har de fått både skrivetrening, de har fått lesetrening, de har fått samarbeidstrening, og de har fått repetert fagstoff. Hvis dere skal få se hvordan en sånn virker hvis dere ikke har sett den, da går de frem på tavlen. Her er det noen som har laget om England. Vi trykker på start. Og nå står mine valgt at jeg kan ha 1 til 2 sjåfører, men de som har flere touch på tavlen, de kan ha opp til 4. Så når vi starter den, så... Litt øyeblikk, Kristin. Jeg lurer på, jeg har fått en svart firkant som dekker delvis skjermen. Var det det som hadde skjedd hos deg og Kate? Ja, jeg også. Ja. Med dag. Da er det nok... det er nok mange ting som skjer. Så prøv å laste siden på nytt, ja, for det... Det er... Skal jeg laste, skal vi se her? Nå dette, skal vi se, ja. Sikkert helt ut. Ja, skal vi se. Så skjønner nå. Der kommer han inn igjen. Nå ser vi alt. Nå er vi fornøyde. Mm. Men da må jeg ha en sånn modus. Ser dere det greit nok nå? At jeg kan ja. Ha nattprofil med en sånn? Ja. Ja, ja, men, ja, men da fortsetter jeg. Hvor mye mistet dere nå da? Nei, det var ikke så mye. Du snakket, så vi skjønte det. Vi bare så ikke akkurat det med England og de fire. Ja, nei, men da skal jeg vite. Nå viser jeg først hvordan den er når den er ferdig, og så skal jeg vise dere hvordan den er laget etterpå. Her velger de hvor mange sjåfører de skal ha. Hvis jeg trykker på 2, så må de velge... Nå ble det sikkert veldig høy lyd. Ble det der for dere? Eller hørte dere at jeg snakket? Ingen lyd, bare din stemme. Ingen lyd. Ja, men det var bra. Da kan jeg snakke uten at det gjør noe. Da starter jeg på nytt igjen. Det kommer ganske musikk når de begynner å spille, men her velger de først hvem de vil være. Så må du trykke sånn. Og så kommer spørsmålene opp her oppe etter elevene har laget. Kan de trykke for å få mer fart her? Der kommer spørsmål. Hva heter hovedstaden i Storbritannia? Så får de valg her. Noen svarer sånn, og så svarer en feil. Og da skal dere se at da snurrer den bilen som kjørte feil. Kan de øke farten? Så kommer det nytt spørsmål. Hva heter flagget til Storbritannia? Skal vi se at de svarer riktig her begge to? Nå stoppet jeg den. Her oppe er det en sånn sirkel. Det betyr at da begynner de på nytt igjen. Men nå så dere hvordan den virker. Og de elever, dere skal få se en liten videosnutt etterpå hvordan når de spiller det. Men og neste her som de har lagd. Skal vi se, kommer en ny side. Her har de lagd om de som har hatt om Italia.
De har da tatt inn spørsmål. Nå er det den firkanten igjen. Anna igjen. Skal vi se. Hvis jeg går tilbake til det. Er han der nå også? Nei, nå fint. Ja, så rart. Ja. Men her er en om Italia i alle fall. Så de har lagd. Det som jeg tenkte skulle vise dere, den er her. Nå ligger det ikonet her på min notebook-fil, for jeg lagde den som sagt på jobb-PC-en min, og der har jeg 15.2-versjon. Der har ikke vi fått oppdatert det siste. Der kan jeg ikke installere den som jeg har. Men dette er lab-ikonet, det nyeste lab-ikonet. Så når elevene skal lage en lab, så åpner de notebook, så åpner de laben. Vi har installert, eller vi har notebook på alle elev-PC-ene, sånn at de kan bruke den. Og notebook til både svake og sterke elever, det fungerer helt supert, fordi det tilpasser seg selv. Denne speed-upen, er det blitt svart? Nå skjedde det igjen, ja. Herlighet. Jeg vet ikke hvordan du gjør for å fikse det, men du fikser det fint, så det er helt topp. Veldig bra, nå er det fint igjen. Ja. Det er bra. Her var det så viktigst vist i sted at her ligger mange maler til aktiviteter. Den som vi bruker på speed-upen eller billøpet, den ligger helt nederst. Der er det bare én bane, det er en sånn ørkenbane. Så det du gjør da, det er at du går på legg til denne aktiviteten. Velger ørken der. Den står på ørken. Det er ikke kommet noen flere. Neste. Da trykker du eller eleven her. Skriver en spørsmål, så kan jeg for eksempel skrive hva heter hovedstaden i Norge. Skriver de inn alternativene. Så må de passe på at de markerer på det som er riktig. Da blir det veldig enkelt. Markerer vi den som er riktig, og så ser dere ute her. Her står tid. 15 sekunder er veldig lenge hvis det er et sånt kort spørsmål, så de egentlig ikke trenger å tenke på. Så da kan du velge kortere tid her. For det kan være noen ganger litt kjedelig å vente på neste spørsmål. Så velger du legg til spørsmål. Nå kommer vi beskjed hvis det kommer svart flekk igjen. Vi var det her. Paris. London. Stavanger. Så velger vi den. Sånn kan de lage mange spørsmål, og det som dere så hvis dere hadde sett gjennom alle spørsmålene som mine elever hadde laget i sted. Så det som jeg så som de trengte trening i, det var det at de glemte spørsmålstegn på enden av en spørrende setning. Og så var de ikke flinke med å huske stor bokstav i land og navn og navn på elver og sånn. Så det fikk jo du fort inntrykk av hvordan det stod til med skriveferdigheten hos enkelte. Men de ble også veldig flinke til å leite i teksten hvordan de kunne lage spørsmål og finne svar og alternativer. Så det er jo en god trening. Nå har jeg laget to spørsmål. Så kan jeg trykke neste. Det du kan gjøre, det er at hvis du har laget spørsmål i en annen lab med noe spørsmål med svar, så kan du lage lister og lagre de, sånn at du kan hente de samme spørsmålene inn i ulike aktiviteter i laben. For det er jo kjent at det er veldig lurt at elevene øver på samme emne på forskjellige måter, på forskjellige aktiviteter. Så trykker jeg neste. I speed-upen så er det ingen sånne spillkomponenter. De kan ikke kaste terning for å se hvem som skal gjøre noe. De kan ikke ha tidsur, og du kan ikke trekke navn på elever. Fullfør. Ja. Svart firkant. Svart firkant, greit. Der kommer vi igjen nå. Ser dere det nå? Ja, flott. Ja. Nå ser min ut sånn som dette her. Så når jeg trykker start nå, så kommer det opp akkurat sånn som vi gjorde i sted. Så vi kan velge.
du må velge på nytt igjen her. Kommer spørsmålet i dag. Trenger ikke vise den nå, for nå ser den ut akkurat sånn som den gjorde i sted. Sånn som i sted så hadde jeg lagt inn, jeg hadde skrevet England og lagt inn engelsk flagg her. Da skriver vi. Da begynner du å skrive. Kan du flytte den opp der du vil ha det, og endre skriften. Da. Så kan du hente flagg på Google, sånn som Vigdis viste, og lime inn her. Så der kan det være greit å velge den og låse på plass, sånn at det ligger der. Det som er litt lurt at hvis du lager en sånn lab, da må jeg låse opp igjen den, og du skal ha den på smartboarden, det er det at du markerer den, og så at du flytter den helt ned mot kanten, for da rekker elevene opp. Så dere skal få se på, du så på de bildene mine helt i begynnelsen, så ser dere at de satt på kne foran smartboarden. Og det var for det at da ser resten av klassen også spørsmålene. For meningen er jo også at klassen at de skal lære noe av disse spørsmålene også. Så det er speed-upen. Jeg skal se her nede om jeg fikk åpnet den filmen min i sted, for den måtte jeg hadde på den andre PC-en. Skal vi se. Ikke se noe der. Jeg skal se om jeg finner den etterpå. Er det noen som lurer på noe akkurat med det med den lab, akkurat den speed-upen, der ligger jo mange andre labber inni der. Jeg skal vise noe annet etterpå. Har du kontroll på noen spørsmål, Tone? Ja, jeg skal følge med. Det var jo helt genialt, jeg må ta ned så de så spørsmålene da. Det var jo kjempegodt tips. Ja, det er jo, i hvert fall når vi hadde laget sånne reisehåndbøker, så hadde jo ikke alle lest hverandre sine reisehåndbøker. Da er jo det viktig at de skal lære noe av det som de andre har laget også, sant? Ja. Og elevene synes det er kjempegøy, og de ble så spent på hvem sin skal vi ta i dag, sant? Så de synes det er stort start, og mange merker det selv også, sånn som for eksempel at de har glemt spørsmålstegn, de har glemt stor bokstav, for det er noe med at når du får det opp på smartboarden, og andre skal lese det du har skrevet, så legger du gjerne mye lettere merke til det. At det er feil, sant? Det ser ikke ut som det er noen spørsmål. Har jeg tid til å vise noe annet også? Eller? Ja da, vi tar oss tid til det, så får Kate og de andre si ifra hvis ikke de har tid. Men vi har enda 5 minutter igjen, hvertfall før klokken er der. Ja, men da tenkte jeg kan vise akkurat den andre, en annen som ligger i labben, den som heter Shout It Out, så du kan bruke PC eller nettbrett eller mobiler til å få elevene til å svare. Så svaret blir sendt på smartboarden. Hvis dere ser på bildene her, så jeg bruker det både i naturfag og masse. Men her er noe av bildet vi har hatt om matematikk i avisen. Da lå de på gulvet her og fant alt som hadde med matematikk å gjøre i avisen. Så tok de bildet med mobilen eller nettbrett. Og så brukte de Shout It Out til å sende det til smartboarden. Jeg skal vise dere hvordan det ligger. Og da fikk vi opp alt på tavel på smartboardene her. Så kunne vi sortere og få større opp og se på hvert enkelt bidrag sammen på tavel. Og der får du også sånne merker hvis du velger det, at du kan se hvem elever som har sendt hva til tavel. For da kan du stille de mer utdypende spørsmål etterpå. Så den Shout It Out. Den ligger også oppe her i labben. Så. Nå kom den berømte firkanten igjen, ja. Ser du den nå? Ja. Ser det ordentlig ut nå? Ja. Ja. Del budskapet, eller Shout It Out. Den ligger her også oppe på labikonet. Går til Legg til aktivitet. Så kan du velge om du vil ha kategorisert eller bare vanlig oppslagstavle. Da kommer alt på ett sted. Hvis du velger kategorisert, så kan du få i to kategorier. Hvis du for eksempel på barneskolen holder på med husdyr, villedyr eller frukt, grønnsaker, så kan du dele det der. Det går bare an å dele det i to. Hvis du skal dele noe, hvis du vil ha noe i tre deler, så må du bruke noe som ligger inne i Lesson Activity Toolkit, men den kan du ikke bruke i mobilen.
Men hvis jeg nå velger kategorisert, og så oppslagsdagen der, så trykker jeg neste. Kan jeg for eksempel ta frukt her? Sukker. Ser du nå til din store glede at det har kommet flere kategorier? Ja. Var det kommet flere nå? Ja. Ja, gud, det så jeg. Nå ser du at jeg bruker ikke den 16 den på... Så kan vi ta flere. Det var bra. Skal vi ta flere da? Hva skal vi ta da? Nå tenkte jeg frukt og grønnsaker, jeg. Det går fint. Vi trenger ikke ta flere. Det var bare... Nei, vi tar bare to, vi. Det var bra. Det var ikke jeg tatt. Så kan jeg velge om jeg vil at de skal sende tekst eller bilder. Hvis jeg nå tar tekst, og så velger jeg at de skal sende tre bidrag hver. Det ser dere her nede. Nå har jeg bidragsnavn på. Så trykker jeg neste. Her kan jeg velge noen spillkomponenter hvis de skal ha en. Jeg har pleid å bruke den med tid, at de får en viss tid på hvis de skal lete etter noe. Så hvis jeg legger til at jeg har to minutter, tell ned fra fullfør. Så må jeg jobbe litt sent. Firkanten kommer igjen nå. Den kommer igjen nå. Ja, nå kan det være han går vekk, for nå står det... Alt er fint. Alt er fint, ja. Ser dere at nå fikk jeg opp en sånn side. Den tar jeg opp på smartboarden da. Og så står frukten der, og grønnsaker der. Og nå står det ingen tilkoblede enheter. For det er ingen som har gått inn på det enda. Da går elevene inn på classlab.com i nettleseren. Og den, når vi har brukt det så mange ganger, så har de den lagret, så det går veldig fort. Så får de opp at de skal skrive en kode, og så må de skrive navnet ditt. Sitt, der er Tone inne, ja. Flott, Tone. Så trykker jeg på start aktivitet. Og da får hun opp at hun må skrive navnet sitt, ja, det har hun gjort. Og så får hun opp, først skriver hun for eksempel eple, og så velger hun hvilken kategori hun vil at det skal bli sendt til. Om det skal bli sendt til frukt eller grønnsaker. Nå skrev hun banan, og den ble sendt til frukt. Og da har hun tre, hun kan sende inn tre bidrag. Der skal hun ha gurk, så denne kommer flere. En til har du, kan du gjøre. Glemte jeg å trykke på play der oppe. For at jeg skal, den, hvis jeg trykker her nå, så lukker den seg sånn at de ikke ser den. Flott, og hun tar tre. Og når jeg ser at det har gått to minutter, når jeg glemte å trykke her, så... kan jeg stoppe aktiviteten. Sånn, stans midlertidig. Så kan vi se på bidragene som er kommet. Nå var jeg litt heldig, for nå har jeg åpnet den på samme side som jeg hadde bilder, og det er ikke lurt. For det, da, av og til så henger det seg da hvis du legger ting oppå hverandre. Men det gikk heldigvis bra. Så denne kan du bruke til å stille spørsmål, du kan få dem til å ta bilder. Jeg bruker den i naturfag til... I morgen skal vi bruke den til å gå ut og ta bilder av markblomster, så skal de sende det til smartboarden, og så skal vi sortere de og snakke om blomstene de har funnet, og sette på navn og sånn. Så det, elevene liker det veldig godt. Så har jeg oversikt og masse de kan snakke om. Jep. Er det noen spørsmål til den? Ingen spørsmål? Ingen spørsmål for Olby? Nei, det er bra. Neida, men da trenger ikke jeg vise noe mer. Jeg hadde noe sånn med GeoGebra og sånn, men det kan vi heller ta en annen gang. Hvis det... Vi kan eventuelt høre med de som er her. Ja, har dere tid å være her litt til, eller skal vi gi oss noe å komme? Ja, gjerne, sier Kate. Jeg vil gjerne ha GeoGebra. Du vil gjerne ha GeoGebra, ja. Men det får noe. Ja, eller noe ekstra, det er bare å kjøre på. Mm. Ja, da. I notebooken så ligger jo det ganske masse redskaper til bruk i matematikk. Oppe her på verktøy så har du noe som heter måleverktøy. Der har du linjal, gradskive, vinkellinjal og passer. Gradskiven, den er utrolig grei, for det, at det er jo noe som elevene sliter med, det er jo det å måle vinkler, hvilken vei skal den og sånn. Og da er gradskiven utrolig grei å bruke. Der kan du lage vinkler og dra den. Du kan få skrevet den ut, trykke der, få det med gradene. Du kan tegne en vinkel,
sånn, så sånn. Så roterer jeg det sånn at de henger sammen. Og så er det så mye enklere å bruke den til å vise til elevene hvordan gradskiven skal ligge på toppunkt og gå på vinkelbeina, og om det er stump eller spiss vinkel. Og de syns det er kjempegøy å komme frem og bruke den og måle også, for de syns det er mye enklere. Passer den, den ligger her. Den er noe lur å øve seg litt på før du begynner å bruke den med elevene. De syns det er veldig urettferdig, for de syns det er veldig mye bedre å bruke denne på smartboarden enn å bruke vanlig passer, for når du sliter litt med motorikken, så er den på smartboarden litt bedre. Her kan du skifte farge på sirkelbunnen og sånn. Det som er lurt hvis du skal bruke det, det er at du først setter et merke til sentrum, for det har ennå ikke kommet at sentrum kommer når du lager sirkelen. Det håper vi kommer om ikke så lenge. Sånn at du har den hvis du skal vise radius og diameter. Så det var de to, men jeg skulle vise GeoGebra. Da har du til vanlig, så kan jo du kan jo åpne GeoGebra på nettet og laste ned og ha det på PC-en. Men det som er veldig greit med å ha den inne i notebooken, det er det at da kan du lagre ting som du har gjort, eller som du vil vise. Du kan klippe det ut og lime det inn i Word-dokumenter og ta vare på det og hente det frem igjen. Men GeoGebra, hvis du går utpå her, så ligger den. Legger den her ute, du trykker på den. Kommer det opp. Så går du på sett. Her ligger det masse ferdig òg, akkurat som det ligger på GeoGebra Tube. Men hvis du skal bruke GeoGebra i notebook, så åpner du den øverste som widget. Her. Jeg tror det er en svart firkant igjen. Supert. Ja. Lurt å lage den litt større. Skal vi se om jeg får det til nå. Sånn. Da må du trykke helt øverst på rammen, sånn at du får markert så du kan dra igjen. Nå har jeg GeoGebra her. Hvis jeg trykker inni her nå, skal vi se. Vil den ikke virke. Nå har jeg et koordinatsystem her. Jeg kan flytte på. Jeg skal vise dere hvordan det er. Men nå er det ikke ruter her. Når jeg er inne i dette grafikkfeltet, som det heter her, så kan jeg trykke ut på disse rutene her. Velger jeg der så det står ruter. Sånn. Så kommer det ruter òg. Hvis jeg vil ha dem vekk igjen, så trykker jeg på den. Og hvis jeg vil ha vekk etterpå, hvis vi lager noen trekanter og sånn, så kan du ta vekk hele koordinatsystemet òg, så har du det vekke. Men det som er, så jeg syns det er grådig greit med denne, er at hvis du lager en Jeg vet ikke hvor kjent dere er med GeoGebra, men jeg har brukt GeoGebra til 6. klasse, og vi har brukt det når vi skulle ha om punkter, linjestykker, linjer, stråler, trekanter. Vinkelsummen i en trekant blant annet. Og da velger jeg her at jeg skal lage en mangekant. Så trykker jeg for eksempel der, der og der nede. Og så må jeg ta den bort igjen der. Da har jeg laget en mangekant. Og det som er så greit, nå får jeg opp punktene her ute også. Da kan vi snakke om plassering i koordinatsystem samtidig. Og nå er det sånn at hvis jeg tar Må jeg passe på at jeg står på minus her. Hvis jeg nå tar i den, så kan jeg dra. Nå la jeg den akkurat på linjen, og det var ikke så lurt. Men jeg kan flytte på den. Gjøre sånn. Og jeg kan nå da gå på her igjen, og så kan jeg ta vekk rutene. Jeg kan ta vekk koordinatsystemet. Så har jeg den. Og så har jeg en til funksjon som er veldig grei. Her oppe så har du vinkel. Jeg nå trykker der og der. Så kommer vinkel mellom der. Trykker jeg der og der, så kommer vinkel der. Trykker der og der, så kommer vinkel der. Og nå kan jeg, hvis jeg holder på musen der igjen, og dette kan du gjøre, bruke fingre, altså elevene bruker fingeren til tavlelåg, så går det helt flott. Så det, nå kan jeg dra på den. Så endrer vinkelet seg. Men da ser elevene at
vinkelsummen er 180 grader. Så det er veldig greit. Du kan lage mange forskjellige mangekanter her borte, og du kan sette inn i en koordinatsystem. Nå la jeg den litt dumt, men hvis jeg legger den opp igjen der, så kan jeg velge at jeg skal speile objekt om linje. Så trykker jeg på objektet, så trykker jeg på linjen, så speiler den seg ned der. Så jeg trykker på objektet igjen, og linjen der. Så skal den speile seg bort der, så vi ser. Vi prøver en gang til. Sånn. Der speilet den seg bort der. Så kan vi speile den rundt alle aksene i koordinatsystemet. Men det her er så utrolig masse å gjøre i GeoGebra, så jeg kan ikke vise alt. Men hvis ikke du vil ha alt dette her borte, så trykker du på den. Der. Den vekk. Du kan i hvert fall fjerne den der borte der. Nå fikk jeg et punkt. Det som er greit også, det er det at hvis jeg nå tar en... Vi har bare en linje på koordinatsystemet. Vi skal bruke det til... til en tallinje for eksempel, så kan du gå på innstillinger. Så kan du velge i akse, vis akse kan ta den vekk. Så nå forsvant feil, så vis x-akse skal jeg ha, sånn, vi var på x-aksen. Jeg er ikke vant til å ha så liten PC, så jeg ser så dårlig. Vi tar vekk Y-aksen. Nå er vi på Y, da tar jeg vekk den. Da kan du lage din egen tallinje her, med avstand og hvordan aksen skal se ut og sånn. Nå blir det litt rot her, for det tar litt tid å åpne en ny GeoGebra-fil. Men det gjør du i hvert fall. Så her, på innstillinger, så kan du velge Y-akse og X-akse, og hvordan, om det skal være bare... bare i positiv retning, eller om det skal være både i positiv og negativ retning. Og hva avstand du vil ha, sånn. Det er veldig greit å ha inni GeoGebra, nei, inni notebooken, for da vet du at du har alt på et sted. Så, ja. Yes. Jeg tror ikke jeg trenger å vise noe mer, men det er masse. Det er bare å prøve seg frem med alle funksjoner, og ikke være redd for å prøve det med elevene, for de tar det kjempefort på barnetrinn også, og jo mer de kan på barnetrinnet, jo lettere blir det på ungdomsskole, fordi man har jo mulighet til å bruke det på eksamen i tiende. Så det er... ja. Yes. Det er ikke så farlig. Jeg skal se her. Ellen sier at det var inspirerende og lærerikt. Her har jeg mye å lære. Nå er det bare i hermetegn å leke seg frem og øve, øve, øve. Dette vil jeg bli god til. Tusen takk. Ja, det er jo alle tiders tilbakemelding å få. Så jeg vil bare si tusen, tusen takk til deg og Kristin for at alt det du presenterte. Det er kjempeinspirerende å se hvordan dere jobber. Så nå har jeg prøvd å ta et opptak, så jeg håper at det ble veldig gøy. Så skal vi legge ut det og sende det til dere også. Som, både dere som har vært med nå på live på webinaret, og de som har meldt seg på som ikke hadde anledning til å delta live. Så nei, takk for denne gangen, ja. Da sier vi takk for nå. Takk.